Du er tøff! Jeg lever mitt beste liv. Hjertelig velkommen tilbake til podcasten Bassene, der vi skal oppleve Norge og bli mer kjent med Norge. Opp i huet og... Ræva. Emil André, Værås Pettersen og Safari Shabani, hvordan har dere det I dag? Vil du starte, eller skal jeg? Jeg kan starte. Ja. Trenger du noe stort nummer ut av det? Bare sånn, det var bare egentlig bare en sånn høflighetsfrase. Dere kan bare si, for jeg har et program. Så. Jeg kan si at jeg har det veldig bra I dag, fordi jeg får sett dere to. Jeg ligger med det. Tusen takk, ligger med det. Det veldig bra. Du da, Morten Brørby Sandvik. Du, jeg har det helt strålende. Jeg gleder meg til å podde litt med det. Vi prater ikke så mye nå under disse tider. Men vi I samme kohort. Ja, det sant. Jeg tenker at vi starter rett og slett med å lese. Altså, dette episode 2. Vi har fått noen reaksjoner på episode 1. Hvordan synes du episode 1 funket, sånn personlig for dere? Du kan starte nå. Ja. Det utrolig snilt av deg, Safari. Ja, det var vel bra det. Litt lydutfordringer. Ja, det men det vel blitt påpekt også, tenker jeg. Det blitt påpekt. Folk jo ikke døve når de hører podcast. Ja, men du skal ikke tenke på hva folk tenker nå. Du skal svare på det du har opplevd. Safari peker. Ja, jeg koster meg vilt ja. På opptaket nummer 1. Og du, Safari? Jeg kan si jeg koster meg masse. Ja. Det utrolig godt svart av dere to. Det utrolig lett å jobbe med. Jeg digger å jobbe med dere. Alt dere svarer blir til gull. Nei, vi har fått litt reaksjoner. Først så det... Det går egentlig mest på meg. Ok. Oi, ok. Hadde jeg visst at det var der vi skulle starte, så hadde jeg sikkert kommet på noe, ja. Artig. Stine Søhagen har kommentert på YouTube, for du kan jo faktisk se det på YouTube også. Ja. Der. Hun skriver, Morten så hakkete på Emil, føler jeg. Ber han snakke senere, fortere, ditt og datt. Håper forholdet deres sånn, og Habikke frekk. Hab, ikke han. Og Habikke frekk. Morten også mye styring. Skulle ønske de andre bassene fikk slippe til litt mer. Ja. Kanskje vi skal begynne å rullere på programlederrollen? Ja. Jeg kan ta over, ja. Ja, for det jo det som litt vanskelig med å være programleder, må du styre litt. Ja. I forhold til hakkinga, tusen hjertelig takk for at det ble lagt merke til. Jeg gråt etter forrige episode. Nei, det gjør du så visst, faller meg ikke. Nei, man skal ikke synes synd på noen som ikke synes synd på seg selv, og jeg synes aldri synd på meg selv. Godt sagt. Takk. Veldig, veldig godt sagt. Jeg synes du en fin fyr, jeg, Morten, og vi har jo sånn. Vi hakker jo på hverandre hele tiden. Ja, vi har det forholdet, og jeg har sagt hele veien at jeg gleder meg til den gangen at jeg skal legge meg flat, for da skal du være berettiget. Husker du før som jeg kalte deg Morten Hakkespetten? Fordi du hakket så sykt på meg. Hva snakker vi om nå? Hva å hakke? Det en ful. Hakke? Ja. Har du ikke hørt det å hakke på noen? Nei. Hakke. Se for deg at du liksom går sånn, negger. Nege. Ja, hakke. Sånn at uansett hva jeg sier, så er det bare følg med på hvordan Morten på meg I dag, så får du vite hva hakking At du hakker på noen liksom, at du uansett hva du gjør da. Så... Og slår noen? Nei, med ord. På en måte. Men, vi har vel et sånt forhold da, kan ja, vi si. Ja, tydeligvis. Så jeg tar men tusen takk for omtanken. Jeg tar til et retning, men jeg kommer ikke til å gjøre med det. Du burde ta selvkritikk og legge deg paddeflat. Jeg kommer ikke til å gjøre med det. Synes du det greit forholdet jeg har med Emil Safari? Jeg merker ikke noe. Jeg bare ser at dere to har veldig fine basser. Dere funker bra sammen. Så jeg tenker at... hva kan man si liksom? Fortsett som før, sier du. Ja, fortsett som før. Tusen hjertelig takk. Og så har vi en litt artig sak som jeg ikke helt skjønner, som vi også har fått tilsendt. Det fra Lotta Rud. Hei, Lotta Rud. Hei, Lotta Rud. Jeg vet ikke om det var det riktig sagt av meg. Hei, Lotta Rud. Lotta Rud. Etternavn. Lotta. Rud. Rud. Lotta Rudd. Godt nok. Vet du hva Rudd betyr på engelsk? Nei. Rude. Ja, det frekk. Come on, rude, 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 rude boy. Men jeg tipper Lotta Rudd en veldig snill bass. Ja. Ikke frekk. Nei, jeg tror ikke hun frekk. Hun skriver I hvert fall. Hei, basser. Vil bare si til dere at her om dagen hørte jeg podcasten deres I bilen. Jeg var dypt konsentrert I hva dere snakket om og lo og koste meg. Samtidig skal jeg rygge ut av en parkeringsplass. Jeg har det på fullt volym og hører dermed ikke pipingen og tenker også så mye på om det Emil sier om fleip eller fakta at jeg glemmer å se bakover. Plutselig, nei, oh shit.
Plutselig smeller i bilen og jeg bruker endelig speilet. Jeg ser da at jeg har truffet en bil som på vei 67 meter bortover parkeringsplassen. Å fy faen. Tusen takk for at du lager så gøy alt podcast at det nesten blir livstruende og veldig dyrt. Må ikke si det høyt, for da blir vi forbudt å høre på i bilen. Oi, shit. Det er... Tenk om det hadde vært en menneske eller en baby. Ja, det... Kjempefint, vi har fått en kjempehyggelig melding. Og så bare drar du det helt sånn super dark med en gang. Ja, men det var sykt hyggelig. Men faen, du må se i speilet da. Det jeg reagerer på her er at hun da, jeg tror hun krasjer. Det står, jeg ser at jeg har truffet en bil som på vei 6-7 meter bort på parkeringsplassen. Hvis du rygger så hardt, hvis du rygger så pass hardt at du klarer å flytte en annen bil 6-7 meter. Er det sant? Nei, jeg vet ikke. Jeg bare tenker at da har, kan nok hende at du har litt andre problemer med rygging. La oss bare snakke om jeg håper Lotta. Den andre bileieren jeg håper du la inn en lapp eller noe. Eller kanskje bare ventet ut den andre bileieren. Hørte ferdig podcasten og fikk og gjort opp etter seg. Så ikke den andre brått så hører den andre på nå. Så bare faen bilen minst. Det er jo 67 meter smadret i parkeringshus her om dagen. Litt tips. Ja. Du vet de som kjører et sånn svære traktor og sånt. Ja. De kjører dritlangt. Ja. Ikke sant? Ja. Men når de vil se på en film, så pleier de å kjøre ved siden av veien og stopper og ser på en film. Ja. Så min tips til deg, Lotta Rudd, er at kanskje det kan være en grei tanke å tenke på neste gang, at du stopper bilen først og hører på podcasten, hører på bassene først. At du ikke kjører i andre sine biler mens du hører på podcasten. Se for dere at han skal... Ja, far, nå skal jeg ut i bilen og vente litt på parkeringsplassen her mens jeg hører på den podcasten her før jeg rygger ut herfra. Ja, men du vet aldri. Kanskje Lotta Rudd ikke har radio hjemme? Eller TV? TV? Nei, eller mobil? At det var derfor jeg var på parkeringsplassen for å høre... Ah, jeg har så god lyd. Kanskje det er god lyd i bilen? Ja, men at du hørte podcasten kanskje sånn på YouTube? Ja, kanskje du så på podcasten i bilen. Ja, det kan bli et problem. Ja, det kan være et problem. Uansett, veldig hyggelig å høre fra deg, Lotta. Og... Send inn sertifikatet ditt hit, Lotta. Skal vi klippe de to? håper det går bra med deg. Ja, vi håper det går bra med deg. Og med den andre bilen. At det ikke blir noe whiplash. Og så håper vi også at vi kan få høre hvordan det har gått. Det er jeg litt gira på å få vite. Ja, jo. Episode 2. Hva har skjedd siden sist? Sykt mye. Har det skjedd sykt mye? Noe morsomt du vil trekke fram, en historie fra livet ditt, Safari. Vi kan ta... Vil du starte, Emil? Nei, jeg har bare gjort en sånn superkul ting, og det er at jeg har fått meg en ny bil. En sånn rebellbil? Sånn helt lik den vi hadde på turen. På Safari på Safari. Fra samme forhandler. Er det sant? Ja. YouTube-serien vi har stolt laget. Men i svart. I svart, ja. Med svarte rims. Oi. Men du, fordi du begynner å bli såpass voksen nå, at det er skikkelig voksenbil. Ja, men jeg ser på det som en ungdomsbil. Ok, skal vi bare ta en liten sånn på deg nå. Volvo, sjekk. Unge, sjekk. Dame, sjekk. Kone, ja. Kone, sjekk. Det er en forresten. Barnebarn. Nei, du har ikke barnebarn, skjerp deg. Men er du redd for hvor voksen du... Er du redd for hvor voksen du begynner å bli? Rart spørsmål. Stilte meg helt på plass der. Jeg har ikke vært redd for det før nå. Begynner jeg å bli for voksen? Nei, jeg bare tenker at det er jo på en måte det, du er enig i det du... Jeg tenkte det var kjempefin, ja. Det eneste jeg tenkte på her om dagen i forhold til det å bli voksen da, ja. Det er, jeg er jo tatueringsfan. Ja. Så kan du se på venstrearmen min når jeg ble blakk for et par år siden. Ja. Så stoppet liksom tatueringen opp. Så tenkte jeg sånn, faen, hvis jeg setter i gang igjen nå, så kanskje jeg er for gammel til å få nye tatueringer. At du har fått skrukket i hud og sånn? Ja, ikke akkurat det, men sånn at folk bare tenker sånn, shit, han prøver å gripe tak i ungdommen og melke den ungdomstida for det det er verdt, altså. Du sa også at du har begynt å ta push-ups hver eneste dag da. Nei, jeg begynte i over i går, ja. Fordi jeg så på meg selv at den kroppen her runder jo ikke 40 engang. Ja, nei, så du har blitt voksen da siden sist. Ja. Det er voksenere. Ja. Hvor mye kostet det, bilen? Vil du si det? Nei, det vil jeg ikke. Nei, ok. Det var kjempefin, ja. Det var veldig, veldig bra gjort. Tusen takk. Jeg og en kompis har fått helt like. Ja, ok. Nei, men da tar vi bort. Jeg stryker det voksengreiene, Emil. Takk. Safari, hva har skjedd med deg siden sist? Så sykt mye. Du vet, nå er vi sånn i den der eksamensperioder og... Ja, for du studerer nå. Hva studerer du? Film og TV. Fagskole Kristiania. Bra valg for deg. Og så
Tenker jeg bare at jeg skal liksom vet, prøve å være voksen også. Ja. Og ta i ting jeg ikke pleier å tenke på. Som ja. Helse, sånn, spise riktig og sånt. Bare pass på så ikke du blir for voksen, for du blir hakket på han der borte. Ja, det er sant. Det er egentlig... Jeg merker ikke det. Du, hva merker du ikke? At jeg hakker? At du hakker? Nei, jeg er snillere med deg enn mot Emil. Jeg vet ikke hva hakke betyr. Jeg tenker å hakke er... Du vet, når man hakker, så har du sett det på en film som hakker. Ja. Det er det jeg tenker på. Men hva er liksom et engelsk ord for det som kan forklare deg? Nagging, er det ikke det? Hacking. Nagging? Nei. Have you hacked my computer? Ja, nei, ok. Historien min, ja. det jeg skulle fortelle hva som har skjedd i det siste, ja. Var at jeg skulle prøve å skjeve, ikke sant, siden jeg har blitt såpass så voksen. Ja, hvor da? Skjeve hvor? Skjeve ansiktet. Ok. Skjeve, hva er det man skjever i ansiktet? Men du kan jo skjeve andre ting også. I ansiktet? Nei, men du kan jo skjeve hele kroppen. Ja, ok, det er sant. Ja. men hva er det man skjever i ansiktet? Skjegg? Ja, ja. Jeg skal prøve, ja, det er, men det er ikke noe veien for at du skjever bryn og nei. Hår. Og, du kan skjeve hva du vil. Ja, sant. Ja, ja det kan du også. Ikke sett griller i hodet på, han tror det er normalt å skjeve bryna. Okay. Jeg skjeva, ja. Og så, jeg vet ikke hva jeg gjorde galt, men plutselig så fikk jeg sånn der inngrodd hår. Ja. Ikke sant? Ah, det er drittet. Ja, så det jeg skulle prøve å få tak i det, bare skjønne noe, nå skal jeg bli voksen. Jeg skal fikse det her selv, uten å spørre om noe hjelp. Så jeg gikk på Google, ja. Og så søkte jeg på, sånn, ja, hva kan man gjøre? Og så jeg at man kan få, ha en sånn hudlegetime. Ja. For et inngrodd hår? ja, men hør her, for jeg trengte hjelp. Ja. Så jeg tenkte, det var et veldig stort hår, ja, det var, jævla langt hår det der, Emil. Det var... Det var grodd helt inn, det var i nærheten av hjernen. Det var ikke bare en, det var ikke bare sånn et hår, det var sånn... I hvert fall 10. 10 hår? Nei, 5. 5 hår, ja. Ja, 5 hår. Ja. Og så bestilte, jeg fant en sånn gratis time. Ja. Så bestilte jeg, og var sånn, yes, fant en gratis time, hvor de skulle bare sjekke ut hva problemet var. Ja. Ikke sant? Bare for å se på det. Men det visste du jo fra før. Nei, du visste det. Du sa det. At det var du en ting, du da. Jeg visste hva problemet var. Ja, men du tenkte ikke å bare si det på telefonen, så slapp de å begynne å sjekke opp i det. Ja, men da kan de se på det. Jeg visste ikke at det var inngrodd hår. Folk har sagt at det er inngrodd hår. Sånn, ja. Ja, men jeg ville at de skulle se på det. Du startet litt i feil. Og få litt mer medisiner. Kjør på, kompis, kom igjen. Ja, og så bestilte jeg timen. Gratis time, jeg var veldig happy. Jeg kommer meg dit, ikke sant? Og så sier de til meg, ja, du har time, ja. Bare gå ned under etasje. Så jeg, greit. Jeg går ned, venter her, så kommer en... først så kommer en dame. Se på meg, bare, ja, kan vi hjelpe deg? Så var jeg sånn, ja, jeg har en time med, jeg husker ikke hva hun heter. Og så var hun sånn, ja, ok. Hun så på meg veldig rart, og jeg tenkte, ok, hva er galt med hun dame her? Så sier hun til meg, ja, bare sett deg ned her, så kommer hun straks og henter deg. Så sier jeg, ok. Så kommer hun som jeg skulle ha time hos. Hun sier, ja, safari. Jeg sier, ja, det er meg. Og så ser hun på meg sånn veldig rart. Og så ser jeg på henne veldig rart også. Og så er jeg sånn, jeg skjønte ikke hva som skjer her på en måte. Hvorfor skal vi se på hverandre sånn skikkelig rart? Og så sier hun, men du er ikke redd for å være med på spillet? Nei, jeg var ikke redd, det er bare, ja, det er meg. Og så var hun sånn, ja, du skal bli med meg. Kom inn, sett deg på den blå stolen der. Jeg sier, ok. Jeg tenkte i hodet mitt, hvorfor helvete skal jeg sette meg på en blå stol? Jeg vil se på den hvite også. Men det er ikke det som var poenget. Det er ikke det som var poenget. Nei, det har du ikke. Okay. Ja, kjør på med poenget, kanskje. Sett meg ned. Ja. Og så sier hun sånn. Så ja, Safari. Hvor er det du skal ha fillers? Skal du få fillers? Skal du få fillers? Og så sier jeg. Nei, men hva mener du? Jeg er sånn, ja... Hva er det du trenger? Er det leppene, eller er det... Også, det er ikke rart du så rart på deg, da. Ja, men også... Vi tenkte du har allerede vært her og fått fillers. Ja, og så tenkte jeg sånn i hodet mitt, sånn, shit, jeg har bestilt feil time, ja. Jeg har bestilt time hos feil sted. Ja, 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 jeg skjønner jo det. Så jeg var, hva heter det stedet? Hvor man Botox-klinikken sikkert har rett og slett. Ja, sånt, sånn der sted, så jeg hadde... Men har du fått lipfyllers? Du er jo livsfarlig. Nei, fordi hun sa til meg, åja, du skal ikke bestille time her, du skal til en hudlege. Så var jeg sånn, ja, er ikke du en hudlege? Og så var jeg sånn, ja, når du bestilte en time, fikk du leste det? Og så var jeg sånn, nei, jeg har dysleksi, jeg leste ikke en... Jeg leste ikke en dritt, jeg bare så gratis time. Og så tenkte jeg, yes,
Jeg digger det tenk, at Safari er sånn som bare åja, Wish ja, legetime fra Wish. Ja, men den kjører jeg på med, det virker dritbra. Tenk, han er sånn som kunne kommet inn i rommet. Og så hadde det vært sånn, nå skal du bare legge beina dine opp på de to her. Og så må du sprike. Ja, men det var veldig gøy. Men har du fått vært til å tudegge? Nei. Nei, ok, nei. Men da, fordi hun sa, håret er vekk. Nei, fordi hun sa til meg det koster mellom 1800 i timen, bare for å sjekke opp hva som er galt. Ja. Og så var det sånn, kan jeg ta de 1800 og bruke dem på noe spesielt. Produkter? Ja. Ja, skjønner. Gaver. Nei, men det var jo, altså du skal jo fortsatt ha historietime senere i dag da, Safari, men det der klarer du ikke å toppe oss. Det var veldig bra. Det er veldig gøy at det der har skjedd siden sist. Jeg hadde ikke mine villeste fantasier. Hadde jeg trodd at... Det er bare deg sånne ting skjer med. Ja, det. Ja, jeg har tenkt på det også. Da skjønner og deg, Morten. Ja. Og du er også voksen. Så jeg tenkte på mens jeg hørte på historien hans, hvor voksen du egentlig er i forhold til Safari. Ja, og så du er egentlig mer voksen enn meg, selv om jeg har tre... Tusen hjertelig takk. Jeg var 3 år da du ble født. Ja, lekse til dere to. Ja. Altid les ordentlig. Du bestiller. Nei, men tusen takk, Safari. Det er utrolig, utrolig god lærdom å ta med seg. Morten, ja? Har du gjort noe fett siden sist? Jeg vet ikke om jeg har gjort så mye fett. Det er litt kjedelig tidligere med meg. Men jeg havna helt uten noe lyst eller intensjon eller mening om det. Plutselig så havner jeg i debatt her om dagen. Jeg nettopp tenkte sånn, åh. Ikke si slåsskamp nå. Nei, jeg har ikke slåss igjen nå. Men, fordi på fredag så lagde jeg pepperkaker. Helt voksent. Med min kjære Trusa, eller Trude. Vi går inn i kallenavn Trusa. Digge Trude. Det er det andre som kaller det. Var det jule? Ja, juleforberedelser da. Lagde. Alle vi andre kaller det for Digge Trude, eller for Digg for Morten Trude. Ja, gøy at du ler av det. Men jeg lagde da et selvportrett i pepperkakke, for det er morsomt å lage pikker og pupper og det er alt før. Som man kan lage. Ja, ikke sant? Du har gjort det av pepperkakke. Ja. Ja. Og så lagde jeg det beste. Det matcher deg mer. Jeg lagde det beste jeg kunne selvportrett av meg selv i real size ansikt. Og så lagde du en 2 meter høy pepperkakke? Nei, i ansikt, sa jeg, Emil. Hør nå. I ansikt. Ansiktet mitt er ikke 2 meter. Nei. Og så la jeg ut et bilde av det på Instagram, på storyen min. Bildet av selvportrett pepperkaka og meg. Og så får jeg meldinger som sier sånn, Morten, det her er ikke greit å tulle med. Jeg kunne faktisk sett det for meg i hodet. Det var det. Morten, du kan ikke gjøre det her. Hva er det du tullte med egentlig? Nei, de trodde at jeg lagde blackface. Ah. Fordi pepperkaka er... Ja, sant. Får du mye tyn for det, Safari? Nei, altså, jeg tenkte, hva er det du lagde for noe? Ja, men så du det? Jeg så det, men jeg tenkte ikke. Du tenkte ikke blackface? Det er jo pepperkake. Ja, takk! Ja. Så, men det var, jeg fikk 5 meldinger i innboksen, som trodde at jeg drev og tullet med det da. Hvem var det som sendte deg meldinger? Sikkert noen idioter. Navn! Nei, trenger akkurat nå. Skal du ta noe? Nei, så må, folk må begynne å liksom tenke litt her og der. Det er pepperkake, for faen. Så det var det som hadde skjedd siden sist? Ja. Vi har innholdsrike liv. Jeg angrer på at jeg kjørte den bilen. Det var jo den lameste historien. Jeg har sikkert gjort noe fett. Jeg så deg på Snowboard Awards forresten. Ja, tusen takk. God figur. Ja, synes du det? Ja. Ja, takk. Jeg er programleder overalt, du. Hver for Snowboard Awards? Jeg leder Snowboard Awards. Han gjør det hvert år nesten. Når var det? Det var første året mitt nå, faktisk. Hva har du gjort tidligere? Jeg har delt ut pris. Ja, ok. Det er ikke like fett. Og så har jeg vinnig. Var det på Zoom? Nei, det var på nettgreie. Ja. Nei, samme det. Vi skal videre. Vi skal til spørsmål fra seerne. Hva skjer hvis jeg får panikk da i lufta? Det kommer ikke til å nakke meg ut. Så når man sier jeg skal til merka, så er det jeg skal i skogen. Er det en? Finnes merka i Boda også? Men finnes det 2 merker? Vi har noen spørsmål som dere seere har sendt inn på Instagram-brukeren vår. Safari på Safari heter den nå. Du kan jo også gå inn på Luff-kanalen på YouTube og sende inn spørsmål der. Send hvor du finner oss, så skal vi svare. Vi ser alt. Vi har fått et spørsmål her fra Thomas Veflatt på Instagram. Vent da, når du sa vi ser alt. Vi ser alle som stiller spørsmål. Ja, jeg ville bare se sånn. Vi er som Gud. Vi ser alt. Du vil bare si det? Jeg vil bare si det. Okay. Spørsmål fra Thomas Veflatt. Vent da, Veflatt? Ja,
Vi kan ikke mye spørsmål før spørsmålet til Thomas. Ja. Emil en nydelig type, men hvor, når og hvordan var første møte med Safari? Mitt og Safari? Ja, jeg skjønner ikke hvorfor. Det veldig... Tusen takk, først og fremst. Emil en nydelig type. Det du og Thomas. V-flatt. Fint spørsmål var det. Ekstremt fin type. Første møte mitt med Safari var når vi hjalp til å flytte møbler, var det ikke det? Fra det gamle kontoret du jobbet på over i det nye. Nei. Var det ikke det, nei? Du må huske ordentlig, Bassen. Ja, jeg er gammel. Hjelp meg. Husker du ikke? Husker du den dagen vi hadde en dansk konkurranse? Det var det! Ja. Vi lagde film for Norsk Tipping. Mm. Jeg var foran kamera for Norsk Tipping, du var foran kamera bare fordi du har råd til å danse. Det er jeg også for øvrig. Så da matchet de oss to opp mot hverandre. Utrolig jevn battle. Mm. Liten sidegreie, det var noen som spurte også om Emil kunne danse. På å sende et spørsmål ja, litt... Er det et spørsmål da? Nei, men jeg bare sier at det et spørsmål ja, sånn, ja, men hvis de har sett det så er det vel unødvendig å spørre. Så da, nå fikk jeg lav selt litt. Hvis det et spørsmål etter ikke at jeg danser. Ikke profesjonelt, Emil kan ikke danse profesjonelt ja, kan, jeg kunne gjort det. Nei, det kunne du ikke, hold kjeften din. Safari, kunne jeg danse proft? Ja, tenker du kunne ha gjort det. Hæ? Ja, lett. Dans ligger i hjertet. Dans og, ligger der og inne. Og i ledda. Når jeg popper, nå popper jeg litt rundt her. Ja, men det der sport. Ja, ja. Hvordan var møtet? Det var moro, Safari knuste meg i dans. Han vant 3-0 i stemmer. Og så etterpå så forsvant du bare med den kule danseklikken din. Og så ble jeg sittende og måtte vente. Du stakk egentlig bare du. Ja, jeg stakk. Du var jo han berømte fyren som bare kom inn danset. Du stakk, det var du som stakk fra oss. Vi stakk begge to. Og så begynte du å grow til. Grow til? Nei, men det var første gang vi møtes, og så etter det så fant jeg ut at egentlig du var broren til Kristoffer. Ja, Kristoffer er da regissøren. Som er regissør, som har regissert Safari på Safari. YouTube-serien du kan YouTube. Se på. Ja. Så det, som ikke vet hva det er. Så det, etter jeg fant ut av det, så var jeg sånn, «Ei, ja, Kristoffer! Emil!» Du ligner på han skikkelig. Og så var Kristoffer, nei, jeg er mye kjekkere, jeg. Men husker du når vi var på NM i Stavanger? Sånt det, for ja. For der var jeg, det er andre gangen vi møttes, men da møttes vi ikke fysisk, for jeg satt og så på dansekonkurransen fra andre etasje der, da hadde jeg fri. Så satt du nede sammen med alle de idrettspampene fra politikerne og alle de. Mhm. Klassik Safari å sitte med bare politikere, mens du må sitte liksom på siden. Og de drev og spurte han om spørsmål rundt dansingen og sånn. Ja. Og da ringte jeg Safari midt i det, ja, for å si at jeg satt og så på han. Ja. Det ringte meg på Facebook. Ja. Hyggelig. Ja, det var veldig kult. Jeg synes det litt rart at det hvorfor hvordan dere har møttes. Hvorfor er det et spørsmål som blir dratt opp? Jeg vet ikke, jeg tror kanskje vi... Det sikkert fordi jeg en nydelig fyr. Dere har en sånn. Jeg blir han strenge, for det må passe litt på dere. Ja, men det er uten deg, Morten. Så du er på en måte lime som holder gjengen sammen med å være litt som pappa. Ja, bestefar, eller oldefar, eller hvordan man sier det. Jeg skulle akkurat si bassefar. Det er jo som jeg ikke har vært med på i det hele tatt. Jeg skulle akkurat si bassefar. Bassefar er fint navn på Morten. Men det var hyggelig å høre hvordan dere møttes og fortsetter å møtes og... Så kan noen spørre kanskje neste gang om hvordan vi møttes alle sammen. Så får vi inkludert Morten litt. Ja. Joakim Bolsås spør, blir det sesong 2 av Safari på Safari? Ja, yay. Vi har vel ikke opplevd alt Norge har å by på enda, Safari, som var målet med YouTube-serien. Vi har bare opplevd hvor mange prosent? 1%? 1%, ja. Kan man si 1%? Shit, det er såpass, ja. Nei, men da det 99 sesonger. Jeg tenker en episode, eller en serie, ikke en serie før en bass møter same. Samer. Hils på en. Bare, skal vi ta en. Nei, men vi lar det ligge med det, tror jeg. Vi skal ikke... Vi har veldig lyst til det, kan vi vel si. Yeah. Jeg synes du sier for mye. Ok. Jeg har veldig lyst til det, sier jeg da. Ja, jeg har også veldig lyst til det. Ja, men vi sier for mye. Ja. Anonym spør, og det her er fint navn. Ja, jeg har tenkt at folk skjønner at spørsmålet skal være oss, men det er et veldig generelt spørsmål.
Anonym spør, hvordan skal en bass håndtere kjærlighetssorg? Nå har jeg plutselig blitt sånn lørdagsrådet, og det er jo ikke noe gira på å bli. Nå begynner jeg å digge tingene her. Ja. For nå kan jeg bruke livserfaringen min. Ok, fikk du meg en spørsmål, Safare? Nei. Nei. Spør igjen. Ok. Hvordan skal en bass håndtere kjærlighetssorg? Kjærlighetssorg. Har du hatt mye kjærlighetssorg? Så? Heartbreak? Oh. Har du hatt mye heartbreak? Det er vondt. Jeg har aldri hatt kjæreste, ja. Men du kan jo ha kjærlighetssorg uten å ha kjæreste. Er det sant? Må man ikke bli forelsket for å ha... Ja, men har du aldri vært forelsket? Jeg tror ikke det. Hæ? Jo. Vent, hvis jeg hadde vært det, så hadde jeg hatt kjæreste. Ja, for du hadde fått det til, liksom. Ja. Men det som er med heartbreak, det er like vondt for alle. Ja. Ikke for Safari da, nei, men det er det beste tipset egentlig sånn, hvis du føler deg alene så er det jo like de skrev den love hurts. Det må ha vært den jævligste kjærlighetssorgen noen gang for å skrive en så trist låt. Veldig god tips fra en som aldri har opplevd kjærlighetssorgen. Da skal du få noen kjempegode tips anonym. Med en gang du har det vondt ta pen og papir og skriv det ned og så lag en sang ut av det. Jeg likte den første delen også. Altså, du må ikke være flink til å synge, men i hvert fall bare prøv å få det ut. Du må være flink til å ha kjærlighetssorg. I universet. Du må liksom få ordet ut, og så kommer universet til å høre på deg. Og da kommer du til å liksom være god i hjertet på en måte, at det vondte kommer til å gå ut. Et litt øyeblikk, Safari. Ja. Lørdagsrådet ringer og spør om du kan komme på nå på lørdag. Ja, sjef. Det var Safari sitt råd. Har du noe råd, Emil? Litt av rådet mitt var i start. Det er like vondt for alle, så selv om det føles helt jævlig, så ja, det går over. Det tenker jeg hjelper folk. Ja, det kan funke med flere ting også, enn bare kjærlighetssorg. Og jeg har hatt det selv. Ja, du har det, Jeg har hatt en heftig en, som det er flaut å tenke på til og med, hvor heftig det var, men... Nå er alt bra. De som vet, bra. De vet. Ja. Ja, de som vet, de vet. Jeg vokste på det, og nå tar jeg push-ups om morgenen. Ja. Og har bil. Og har bil. Og kone og barn. Ja. Det hadde vært heftig å finne ut litt mer. Det er masse sild i havet. Om hvordan det skjedde. Om hvordan han fikk. Eller hun. Ja, det hadde vært morsomt å vite, men jeg tror altså, en kjærlighetssorg er en kjærlighetssorg. Ja, men for å liksom gi litt mer gode tips da. Ja. Man må finne ut litt mer. Av historie. Ja. Jeg tror du holder ut. Å bare vite at det er kjærlighetssorg. Du er jo god på råd, Morten. Ja, jeg er god på kjærlighetssorg også. Ja. Eller jeg er dårlig på det faktisk. Jeg er jævlig dårlig på det. Hva gjør du da? Jeg er litt like, Emil. Mm. Litt tøff utenpå, men en ganske myk inne. Ja, men dere må huske det finnes forskjellig sånn. Jeg er ganske myk utenpå. Sånn har jeg skjønt etter hvert at jeg slår meg mye. Men, hva er det du sa, Safari? Ja, det finnes forskjellig typ hjertesorg. Hva er det? Ja, kjærlighetssorg. Det finnes forskjellige typer. Ja, så du kan, det kan være den ene at jenta ikke vil ha deg på grunn av man vet ikke. Altså det kan hende at gutten ikke vil ha jenta på grunn av man vet ikke. Skjønner du? Men hvis man kunne... Jeg tror man skal klare å svare litt generelt på det spørsmålet uten å vite de tingene også for det. Ja, men ok, la oss se, du er... La oss se, du er forelsket. La oss ikke. La oss se, du er forelsket. Ja, det er ok. Og så er jente forelsket, men plutselig jente er ikke forelsket lenger. Nei. Og så blir du såret av det. Ja. Du må liksom bare godta det. Du må forstå liksom, jente er ikke forelsket i meg lenger. Det er fortsatt den samme følelsen, det er en kjærlighetssorg. Ja, og så må du liksom tenke gjennom det, og bare tenke sånn, ok, jeg forstår, og så finne ut, ok, hvorfor liker du meg ikke lenger? Og så, hvis jente sier, det er fordi jeg bare, det her funker ikke, jeg vil gå videre, og så må du, ok, jeg forstår. Jeg kommer til å bli såret i noen dager, men det kommer til å gå bra etter hvert. Jeg forstår. Det handler om å forstå. Hvis jeg tok det riktig. Ja. Jeg vet ikke om... Kan jeg runde av med å bare si det blir bedre? Det blir bedre. Slett på Instagram, slett på Facebook. Slett. Nei, ikke gjør det. Det er barnslig. Er det barnslig det? Ja, veldig barnslig. Ok. Nei, men ikke hør på noe av det jeg sier. Hør på han ene som aldri har vært forelsket. Aldri... Blir det for tøft, så får du sende inn, eller han, og sende inn en til, så kan Safari ta seg det her på fritida. Ja. Om du ser på det her, ta og send meg en DM, så skal jeg gi litt mer tips. Jeg kan være en veldig god rådgiver, egentlig. Ja, det høres absolutt. Jeg ser for meg å jobbe i en barnehage. Nei, ikke barnehage. Jeg mente sånn ungdomsskole, eller sånn videregående.
Ja, apropos, ja. Ja, fint, Safari. Tusen takk for hjelpen. Hilsen anonym. Vær så god, og bare hyggelig. Fy faen. nå det din spalte, Emil. Fleip, eller? Fuck da! Her har naturen logget uberørt i 90 millioner år. Visste at de første dinosaurene som kom til Norge kom faktisk inn her, Safi. Dinosaurene, den sanne her, det malt stein. Yes, Emil, det her jo din spalte. Mm. Jeg gleder meg. Litt knotete inn sist, jeg tror Safari, true or false? Det lettere for deg å forstå enn fleip eller fakta? Fleip eller fakta? Ja, så det du må enten svare en av tingene. Ja, fleip eller fakta. Ja. Jeg skjønte det fra før. Ja, du gjorde det, ja. Så bra. Ja. Det virket ikke sånn sist, men... Ja, det var sist da, men jeg skjønte det nå. Ja, det veldig bra. Episode 2. I dag har jeg kjørt en litt ny oppsett, den heter... Du har ikke kjørt et nytt oppsett når vi brukte så lang tid på å planlegge det siste, men jeg gidder ikke. Hør nå, det fleip eller fakta speed edition. Speed edition? Speed som i narkotika. Kortere speed, eller fleiper og kortere faktaer. Så jeg kjører... Og dere slenger ut svaret med en gang. Ja. Så peker jeg på den av dere som har rett. Ok. Eller jeg kommer til å si det. Si det gjerne, si det på podcast. I og med at det podcast, så kommer jeg til å si det. Nei, jeg peker på dere, og så kan de hjemme gjette. Så kan vi si fleiper eller faktaer på det. Ok, nummer en. Det flere som snakker engelsk i Norge enn i Kanada. Det 89% av nordmenn som snakker engelsk, og så det 86% fleip. I Kanada. Det fleip da. Veldig fleip. Det ikke fakta. Morten, 1-0 til Morten. Vi går videre, for det speed edition. Det kan diskuteres. Ja, det fleip. Det bor fem hvor mange det som bor i Norge? Det har ikke noe å si. Nei, det millioner. Vi snakker prosenten. Vi kan ikke snakke prosent hvis det 6 millioner som bor i Norge, og så det hvor mange millioner bor i Kanada. Ja, men jeg tror ikke, da har du ikke helt... Det fleip. Ja. I forhold til innbyggere så blir det fleip, det jo så 1-1. Jeg kan... Nei, vet du hva? Den blir urettferdig, fordi det Statistisk sentralbyrå jeg har hentet ut fra. Så Morten, 1-0 til deg. Tusen takk. Nei, hvem de folk til okay. deg? Ok. Jeg sa det jo. Vi må ta en liten prat med... Du sier at du ikke altså, leser, du vet, men du hører jo. Noen ganger, jeg kan se veldig dum ut, men jeg er veldig smart. Ja. Mm. Jeg ikke være bekymret for at du ser dum ut nå, så for deg. Jeg veldig smart, egentlig. Jeg trenger egentlig ikke bekymret for at du ser smart ut, heller. Så, i og med at det min post, så bare brenner jeg videre. Det mange flere innsjøer i Norge enn i Finland, og det som morsomt med det jo at i Finland, så de kalles jo for... land av 1000 innsjøer. Ja, de 1000 sjøers land. 1000 sjøers land, kaller de Finland. Men det som artig... som enten sant eller usant, da, det at det 60 000 innsjøer i Finland, mm-hmm. og rundt 450 000 innsjøer i Norge. Fleip! Jeg skjønner ikke hvor fleip er. Kan du si raskt spørsmålet, fleip eller fakta? Ja, det mange flere innsjøer i Norge enn i Finland. Fakta. Fleip. 2-0 til Morten. Begynner å bli vanskelig å ta det gjennom Safari. Ja, hvertfall hvis det best av tre. Under 2. verdenskrig så ble de tre brødrene Arne, William og Sigbjørn arrestert for å smugle ut, hold dere fast, lutefisk til Sverige. Fleip. Du sier bare fleip på alt, Safari. Men, altså jeg tenker, hvis jeg sier fleip på alt, så kan jeg i hvert fall den ene bli riktig. Det er en veldig god nord, taktikk. Ja, det skjedde jo i nord det her da. De smuglet lutefisk ved juletider inn til Sverige i 1942. Ser du ikke det her, Morten? Så ble de anholdt av tyske soldater på norsk side, som trakk seg nedover fra Narvik. Morten, han prøver å fekke med deg. Jeg tror det fakta. Jeg tror ikke det blir tatt på lutefisken. Jeg tror det blir tatt på grunn av grense... Og at hun skal over grensa. Jeg tenker fleip, ja. Jeg tenker fakta her da. 1-2. Oi! Det var fleip. Ja. Den har jeg kokt sammen i hodet mitt selv. Du ser ikke det jeg sa. Jeg sa akkurat til deg at han prøver Safari, å fekke med hodet ditt. Safari, jeg leder over deg. Nei, i hjertet mitt og hodet mitt så har det 2-1. Du har 1, jeg har 2. Fordi den første var veldig fleip. Det kan man si. Nei, det kan man si. Norge har mer landareal utenfor fastlands-Norge enn i Norge selv. Det er fakta. Det er fakta. Ok, poeng til begge. Uff, den var litt kjip, jeg håpet at noen av dere skulle si fleip. Finnmark den eneste biten av land, da, hvis du kan kalle det.
som Russland har erobret og frivillig gitt fra seg igjen? Fakta. Ja, fakta. Ja, begge to. Igjen, poeng til begge. Har du kontroll på stillingen? For det ikke det. Ja, det 4-2. 3-4. 4-2. Nei. Dere har stilt 5 spørsmål, det 4-2. Det 3-4. Du har fått feil på en, Safari har fått feil på mange. Og så siste. Norge det eneste landet i verden hvor du kan kjøpe brusen Urge. Ikke svare nå. Okay. Drikken het Surge i USA, men fortsatt opprinnelig norsk. Men i USA så måtte de slutte å selge den i 2003, av ukjente grunner, men mest sannsynlig fordi folk der borte har jo diabetes i huet og ræva. Det fleip. Fakta. Morten ukens vinner, ass. Fordi, hør her. Ja, det mange fakta denne uka her. Hør her. Du sa Urge var bare i Norge, ikke sant? Du sa bare i Norge. Mm. Bare i Norge. Jeg sa det. Ja. Og så gir du et sånt eksempel om USA, når du sa bare i Norge. Men det heter Surge. Ja, men man kan kjøpe det i Spania. Man kan kjøpe det i Italia. Nei. Man kan kjøpe det i Sverige. Og du sa Urge. Bare Norge. Ja. Urge? Urge, ja. Brusen Urge? Ja, riktig. Sverige. Søk det opp. Ja, det på en måte det jeg har gjort når jeg lagde spørsmålet. Jeg kan vede 100 kroner på det. Nei, det kan du ikke. At jeg var men da vant jeg, det var veldig... Ja, du vant seg inn i helvete denne uka, Morten, og da får du en sinnssykt fet premie i løpet av sesongen. Gleder meg til å få den. Takk for kampen, Safari. Vant ikke du sist da, Morten? Nei, da ble det 9-7 etter mye krangling. Nei, det ble jo ikke det helt at jeg vant ut av. Det som fett med den konkurransen her, som jeg ikke har sagt før, som jeg mest sannsynlig ikke kommer til å si senere heller, at premien blir fetere hvis du får hat-trick, for eksempel. Da. Du bygger på premien per seier. Ok. Ikke det litt kult? Jeg tror nesten, jeg må bare ta over en fleip eller fakta. Så forrige uke så var premien sånn fet, men nå blir den enda fetere. Null, tenker jeg. Jeg skjønte det ikke. Ja, det vet jeg. Men tusen takk for posten min. Det er morsomt å få ha et innslag her. Jeg har en bonus fleip eller fakta. Ja, det klart du skal få en bonus fleip eller fakta. Kari Jakkesson har levd i ufrivillig celibat i nesten 30 år og fant opp uttrykket incel. Nå hun for øvrig jævlig forbannet for at gutta har tatt over det uttrykket som den rødstrømpa hun er. Jeg vet ikke hvem Kari er engang. Men det like greit, Morten, fleip eller fakta? Jeg tror det fleip. Ja, det fleip. Ja. Men det kunne vært fakta. Ja! Hun har jo vært ikke vise, fått seg noe på 30 år. Vi skal vise deg Kari Jakkesson etterpå, ja. Safari, da, yndlingsdama til meg. For å si det sånn, hun har levd i celibat, men det ikke noe bevis på det. Gleder meg. Det ikke farlig, men litt vann. Har du hørt om skattesapet og feil og tørre tyting? Har du grodden? Er du klar? Du må ikke si at det lukter kylling. Der fremser fiskene, der kommer det at noe tvilling til. Fettesøring. Men nå er vi i Boda. Jeg tipper han kom til å fikse sånn der familie som snakker som buddhisk. Dialekt quiz. Vi skal ha en dialekt spalte der vi får inn innringere som har en rar dialekt, og vi skal da gjette hvor de ifra. Hvordan synes du det gikk sist, Safari? Jeg synes det gikk kjempefint. Bra. Hvem var det som vant sist? Var det meg? Meg. Var det du som vant? Ja. Men jeg var close, jeg var nærme, ikke sant? Nei, du var ikke nærme. Kan jeg melde meg på i den krenka generasjonen og bare si, rar dialekt innenfor å si? Det ikke bare dialekt? Artig dialekt, kanskje vi kan si. Okay. Ja, man kan si fin dialekt. Jeg legger meg flat hvis noen synes det var fælt. Jeg bare ser på at folk kan bli krenka noe inn i helvete her. Hvis det noen som blir lei seg for at jeg sier rar dialekt, så tar jeg den. Da kan vi forsvare dem at du sier svensk. Du sier det på svensk, det en søt dialekt. Åja, rar mysikt. Ja, jättemysikt, kjør på, ring. Safari skjønner ingenting. Nei, jeg skjønner ingenting, altså. Jeg skjønner dansk. Det ikke dansk. Nei, skal vi rett og slett bare ringe? Kjør på. Må jeg gjøre noe med lyden her nå? Det gutt eller jente vi skal snakke med, vet du? Nei, jeg har ikke. Ja, nå hører vi her. Jeg gleder meg. Det FaceTime? Nei. Får vi se et person? Det lyd, hører han oss nå, tror du? Nå sa du han. Hallo. Hallo. Det en han. Hører du oss bra nå? Nei, nå hører jeg dere veldig bra. Du hører oss veldig bra, ja. Oi, der begynner dialekten med en gang. Shit.
Jeg vet allerede hvor I landet vi skal til. Vi skal jo gjette dialekten din da, I denne podcasten Bassene. Ja. Hva heter du forresten? Jeg heter Edvard. Edvard, ja. Ja. Han sa jo Ard. Edvard. Nei. Hva sa han seg for det? Han sa Edvard. Var det Edvard? Ja, Edvard. Ah. Hallo, Edvard. Veldig, veldig fin navn. Hei, sånn. Vil du bare fortelle en kjapp historie så vi kan begynne å gjette? En kjapp historie? En litt morsom en. En historie? Ja. Vent, før du sier det historie. Si 20 på, på dialektet. Hæ? 20. Ålesund. Nei, du skal ikke bare vente gjette med en gang. Vi må stille litt flere spørsmål, Safari. Ok, men jeg gjetter Ålesund. Eller Molde. Ålesund eller Molde. Eller de stedene rundt der. Men Ålesund, Molde. Jeg pleier å spørre, er det bygd eller by? Dette by. Det by, ja. Har du noen spørsmål, Emil? Jeg driver og tenker som helvete. På spørsmål, eller på... Nei, på historien hans. Han har ikke sagt historien. Nei, men du trenger ikke å si en historie hvis du ikke har en. Har du en historie, Edvard? Nei, ikke så jeg kommer på, faktisk. Nei, men det skjønner jeg, det vanskelig. Det vanskelig å bli tatt sånn på spotten. Du fra rundt samme sted som han som synger den fredag-låta? Nei. Det ikke det, nei. Det hjelper meg litt å... Ja, for den... Hva heter han igjen? Vet du hva han heter? Har du kjæreste? Kjartan Lauritsen. Kjartan Lauritsen, ja. Han sier det på samme måte. Men har du kjæreste? Nei, det har jeg ikke. Da må vi finne... Safari har en teori, skjønner du. Kan du fortelle om den teorien din, Safari? Hvilken teori? Om at folk med rare dialekter har oftere kjæreste. Ja, det sant. Ja. Ofte. Men ser ut som du ikke har en kjæreste, så... Du er reglen som bekrefter unntaket. Edvard. Nei, unntak som bekrefter regelen. Bor du fortsatt der? Du kan ikke spørre om hvor man bor. Eller kan man det? Jo, for jeg kan sjekke om det blitt litt utvannet. Ok. Ja, bor du der enda? Ja, det gjør jeg. Du gjør det, ja. Okay. Du jobber som? Jeg går siste året på videregående. Oi, russ? Ja, russ. Ja, det russebil eller russebuss som gjelder? Jeg blir russebil. Det blir det, ja. Ok, fett. Jeg hadde campingvogn, bare sånn hett tips. Og hadde du det? Ja. Oi. Og så, det var sånn, jeg hadde leopardpels rundt hele. Er det når du var russ? Det heftig. Ja, det var heftig. Hvor langt unna Kjartan Lauritsen du oppvokst? Nei, ikke svar på det. Fordi han ikke svar på det. Ja, han er sånn der, CIA. Han prøver å stille deg sånne spørsmål hvor... Plutselig så nevner du der du og så skjønner han greia, og så vinner han. Ja, det bil og fergetur imellom, eller bare bil? Det bil og ferge, ja. Det såpass langt unna. Ja. Vil du gjette Safari? Jeg sa jo Ålesund, eller Molde. Ja, men du må velge en. Det jo samme, det samme greie. Ålesund, Molde, samme greie. Nei, det ikke samme greie. Hvordan sier du jeg? E. Ålesund. Nei, jo... Nei, jeg er Molde, Ålesund er I. I må på do, I må pisse, I må spise. Ja, det ikke Molde. Men begge to pleier å si kjøkken, eller kjue. Ja. Det enten Molde eller Ålesund. Nei, men du må svare igjen, Safari. Svare igjen, Safari. Jeg går for Ålesund. Ok, Emil, hva tror du? Haugesund. Jeg tror på Ulvik, ja. Nei, Haugesund helt feil. Hva sa Ulvik? Ja. Ok, en av dere er riktig da. Det er det? Safari traff ganske bra der. Er det sant? Safari, ass! Dialekteksperten! Er det Ålesund? Det Ålesund. Let's go! Ja, veldig bra! Det så rått! Ja, men tusen takk. Hvordan har du det, Edvard? Jeg har glemt å spørre om det. Ja, jeg har det veldig bra, faktisk. Jeg var med... gutta mine I sted, satt og så litt på TikTok, sa dere. Ah, hils gutta. Ikke flere enn 5 sammen, vel? Nei, ikke. Nei, det bra. Men litt tips, ikke hør på podcast mens du kjører bil. Nei, jo. Skal dere høre noe gøy? Ja. Jeg hørte på podcasten dere på vei til skolen I dag. Ja, hyggelig. Men du krasjet ikke? Nei, det jo ikke. Nei, for vi har fått en historie med meg som krasjet, skjønner du.
Så vi må komme ut med sånn her at folk må være forsiktige når de hører på oss nå. Ja. Tusen takk for at du ringte, eller vi ringte deg da, men tusen takk for at du tok telefonen. Jo, takk for at du var med. Takk for det, Edvard. Ha en kjempefin kveld videre da, Edvard. Yes, takk til meg. Ha det. Ha det. Ha det. Ja, ah, for en veldig hyggelig bass. Sykt hyggelig, og den dialekten er kjempebra. Hvis jeg skulle hatt en annen dialekt enn den jeg har, som jævla diffus, så ja, altså, du har en blanding av tusen forskjellige dialekter. Ja, men... Altså, du oppvokst i, hva det for noe, Japan og Spania? Jeg har oppvokst mange dumme steder som fucka med norske dialekter min. Og da... men hvis jeg skulle hatt en norsk dialekt, så hadde det nok vært den der, ass. Ja. 20,000 ganger. 20. 20. 20. Gratulerer med at du vant. Ja, der var, der var den jævla god. Der var jeg god, ass. Er du klar for din spot? Kan jeg, men kan jeg spørre om en ting, bare kjapt? Ja. Haugesund, ikke det i nærheten av Stavanger? Jeg vet ikke. Nei. Google det. Haugesund, ikke der Haugesund? Presidenten av Zambia, hver en gang han skulle prøve å hoppe og så, han basher på seg, som skikkelig. Safari, du har jo allerede fortalt en kjempefin historie i dag, men... Har du mer på lager? Jeg har mer på lager. For dette da din spalte der du forteller, du har opplevd mye. Jeg har opplevd ganske mye egentlig. Tusen takk til bassene der ute. Opplevd veldig mye, lærer veldig mye om Norge. Har du en historie forberedt for oss her i dag? I dag har jeg en historie, men altså, jeg vet ikke hva som skjer hvis jeg forteller en historie, så jeg skal prøve å liksom si det på en måte hvor... kanskje jeg ikke får trøbbel av mamma eller NAV eller men ja, kjør ja, okay. jeg lener meg tilbake igjen ja. Og så skal jeg bare nyte det er sånn du har allerede gjort deg selv kriminell før du har begynt å snakke men jeg kan jeg sier det her først. Mamma, om du hører på eller ser på det her, jeg vil bare si at jeg var dum den tiden. Jeg beklager. Og NAV, hvis dere ser på det her, jeg vil bare si at jeg gjorde det her fordi jeg ville ha noe godt ut av det. Og dere kommer til å forstå hvorfor jeg gjorde det her. Ok. Ok, jeg skulle bare prøve å se inn i det kameraet, om jeg skal se inn i det kameraet der, for å liksom, sånn at NAV kan se på i øynene mine. Ja, men du bør også legge litt effort i tonefallet ditt, fordi ja. Det mest sannsynlig så hører NAV på det. Ok. En eller annen som jobber på NAV, hører du nok på, Safari. Ja. Se inn og si det en gang til. Nå ser jeg en sånn dypt inn i kamera. Altså, jeg ser veldig dypt inn i kamera, og bare er sånn. Gå inn på YouTube og se på det her de smører på NAV. Jeg vet at jeg var ikke dum den tiden egentlig. Jeg var, hvordan kan man si at man er, hva er det ordet? Hvis man vil ha noe såpass hardt at man vil ha det skikkelig. Det er et ord man bruker. Jeg vet ikke, Safari. Det er et ord hvis man vil ha noe veldig, sånn, du har lyst på det. Det er et ord man bruker. Men det kommer veldig an på settinga. Ja, ok. Det kan være liksom alt fra kort til impulsiv. Avhengig. Nei, ikke avhengig. Nei. Ok, vi kjører i gang med historie. Det startet med at en bass kom til Norge. Det er deg, ikke sant? Ja, det er meg. Ok, jeg kom til Norge. Jeg var helt ny. Jeg hadde ikke noen venner. Det kan ikke le av det her. Jo, alle historiene starter sånn. Ja, men jeg sier jeg hadde ikke noen venner, og så ler det. Nei, unnskyld. Fortsett. Det høres. Unnskyld, fortsett. Jeg er ikke så god. Ok. Ja. Ok, så jeg... altså, jeg klarer ikke å sitte med dere til å fortelle en historie. Jeg ser foran meg nå. Okay. Det går bra. Ok. I Norge, ingen venner. Ja, kjør. I Norge, ingen venner. Det har vært for 6 år siden. Jeg skulle prøve å skaffe meg venner. Ja. Jeg ville ha venner. Fordi jeg var bare hjemme, inne, og gjorde ikke så mye. Og det som var veldig bra med Norge, ja. Det som var bra med Norge, at når man er ny i Norge og går på norsk kurs, eller norsk opplæring, ja. Så får man det som heter intropenger. Ja. Introduksjonspenger. Ja. Bare sånn at man kan komme seg i gang i samfunnet på en måte. Ja. Hva er det de egentlig skal brukes til da?
de skal egentlig brukes til mat, husleie og sånne ting på en måte. Skjønner. Jeg kunne ikke noen penger. Jeg bodde med mamma. Jeg hadde mat. Mamma lagde mat. Jeg hadde på en måte klær og alt. Ja. Så jeg kunne ikke noe. Ikke sant? Så jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre med de pengene jeg fikk i måneden. Jeg husker ikke hvor mye det var, men det var litt mye for meg på den tiden. Men fordi jeg skulle også flytte ut, så jeg skulle egentlig spart de pengene. Men ikke smart. Si at du fikk for mye, for hvis NAV hører på nå, så går det ut over alle som kommer etter deg og skal ha penger. Ja, men det var ikke mye. Det var mye for meg. Ja. Ikke sant? Men fordi jeg var 17-18, men i hodet mitt så var jeg 15-14. Så det var... Så, så det som skjer er at jeg skaffer meg min første, eller en av de første jeg har begynt å henge med. Hun heter Ida Hagen. Shout out til deg, Ida Hagen, om du hører på eller ser på. Så jeg spør Ida, hva kan en bass gjøre for å få venner her? Ida tenker og sier, hva med fest? Ikke sant? Så tenker jeg, Ida, du er på noe der, altså. Veldig godt tenkt. Så vær som en, ja, ok, venner, hvordan skal jeg ha fest da? Og Ida sa, jeg fikser folk, bare fikser et sted. Mamma skulle på besøk et sted i en uke. Så var jeg hjemme en uke. Alene? Alene. Så jeg sa til Ida, ok, jeg har fikset et sted. Ida kom til meg og så på stedet. Fikset et sted, mamma har dratt bort, jeg har fikset et sted. Okay. Så. Hva fant det? Ja. Først, fant et sted her, jeg fikset det. Jeg fikset et sted. Fikset et sted, kjempebra. Ja. Kom igjen, hva sa du? Så Ida lager en Facebook, bare begynner å invitere mange. Ja. Ja, kom da, fest her, bla bla. Ikke sant? Men det jeg tenkte på da, at... da jeg var i Zambia, når vi hadde fester i Zambia, ja. Når du er en host, ja. Så skal du fikse drikke til gjestene. Ja, det er jeg vant til fra før jeg kom til Norge. Så det var det jeg tenkte. Ida sa ikke noe om at folk skulle ta med sin egen drikke. Nei, hun sa ikke det. Hun trodde jeg visste om det. Så jeg finner en annen dude. Vi finner en bil. Det høres ut som du på en måte bare har blitt med den første mannen du fant også. Nei, egentlig og så stjerte en bil med han. Okay, jeg visste at jeg gikk med han på den norske opplæringen. Ja, okay. Så han hadde bodd i Norge lenge, så han hadde bil. Han hadde bil, ok. Ja. Så han sa til meg, vi kan kjøpe drikker i Sverige. Så jeg skjønner, yes, takk. Ja. Kjørte meg til Sverige, fordi det er ikke så langt fra Mysen. Og så kjøpte drikket i rundt 5-6 tusen. Det er ikke NAV du har problem med, det er tollen. Tollen du har problem med. Ja, men jeg sparte litt penger. Ja, ja. For du tenkte at det skulle være til alle gjestene da? Jeg tenkte bare jeg fikset drikket til bassene. Ja, hvor mange var det? Jeg vet ikke. Du vet ikke det, nei. Nei. Fordi vi ble blæsta. Ja. Men så jeg fikser drinks og mat og masse greier. Kommer hjem, putter drikker i kjøleskapet, og så folk begynner å komme, og så plutselig ser folk at jeg hadde masse drinks i skapet. Hva var det du kjøpte for noe? Hvor gammel var du? Jeg var 18. Hva kjøpte du? Kjøpte... Øl? Breezers? Ja, masse øl, masse breezes, masse sånn der 20% vodka. Ja, ja, kjøpte masse av de. Ja, deilig. Ja, og så, med en gang folk så det liksom, og var sånn, ja, så faktisk kan vi ta liksom litt. Jeg var sånn, ja, Sef, bare ta hva dere vil. Jeg var veldig hyggelig. Du er veldig hyggelig. Jeg er alltid hyggelig. Ja. Men jeg sa til folk, bare ta så mye drinks dere vil. Og folk ble helt dritings. Ja, det skjønner jeg. Ting ble... Det hadde sikkert blitt uten deg også, tenker jeg. Ja, ting ble knust. Ja. Nei. Ida ble blastet. Ja. Ida som skulle ha... Shout out til Ida. Shout out til Ida.
Men så efter det folk kom, de hade det gøy. Plötsligt så kom folk från Askim, folk från Mysen, folk från alla de städerna runt där. Project X liksom. Det kom väldigt många. Inte så inte som Project X men nästan. Det kom många. Mysen version av Project X. Mysen version. Så det kom många och jag skulle bara ha vänner. Ja. Jag ändrade mig och blev blastad också. Ja. Fick du inte vänner? Nej. Ikke? Nei, jeg fikk, men det høres ut som en god oppskrift for å Ja, det var en veldig god oppskrift på en måte. Men jeg hadde hengt etter den som lim på ja, Men en gang festen var ferdig dagen etterpå, så var jeg fortsatt helt alene. Nei, er det hjemme. Sant? Nei, det, jeg trodde det skulle bli en fin historie med en happy ending. Og så er det bare at du har brukt Nei, jeg 5000 kroner på sprit ja. Problemet med NAV, problemet med tollen. Men jeg hadde fortsatt Ida var där. Ja. Ida Hagen. Åh, shout out till Ida igen. Shout out till Ida. Och Ida satt mig min safari. Vi prövde. Det prövde. Ja. Det har varit en timme in i huvudet safari. Det har varit en upplevelse. Men det är inte färdig. Nej, okej. Okay. För det var sån jag tror med en gång jag startade på videregående. Ja. Plötsligt så kom ett sån två gutter bara. Ja, är det du hade ju en fest en tid. Jag sa ja, jag kunde inte norsk den tiden. Jag sa yes sir, I did. Och så plötsligt fick jag två vänner. Och så plötsligt fick jag tre och så kände jag lite. Och så plötsligt hade jag vänner och de började de inviterade mig på fester dem så så. Ja, så du fick på något betalt tillbaka, men då måste du köpa egen dryck då. Ja, jag måste köpa min egen dryck. Ja. Så slutet på historien var ju att det funkade som bara fan där. Ja, men jag måste vänta många månader. Ja, men den som väntar på något gott. Du, altså et vennskap jo på en måte et frø du sår, ja. Og så må du få litt tid til å gro. Du hadde ikke fått det uten den festen ut. Du sådde, du tok ut noen frø ja. På den festen, og så fikk det gro. Ja. Det måtte bare vannes over tid og få nok sollys. Ja, det sant, det også. Få en safari med litt drypp. Nå skjønner jeg ikke hva vi snakker om. Nei, men jeg digger men, det. Ja, men det var helt rått. Det är faktiskt något av det kuleste jag tror folk kunde gjort med de NAV-pengene. Ja, jag tänker att det är lika bra det som att så länge du har det du trenger. Varför inte? Det är integrering 101. Ja, alltså är det något nordmän är god på så är det å drikke. Mm, det är sant. Och det är du god på så far, det ska du. Ha. Ja, det. Ja. Ja, det är. Men ikke så god som deg, Emil. Nej, jag har aldrig sett safari överstadig. Nej. Ja, men alltså för ingen har sett mig dritings men jag har sett några cool. Dritings. Du har sett mig dritings. Jag har sett dig dritings. När då? Jag husker ikke nå, men jeg har sett dig dritings. Du vet du hvordan jeg vet att du har dritings? Nej. Du snakker jævlig mye. Ja, det gjør jeg ikke fra før. Nej, ikke fra, altså nå du chill, nå du en leder, du en bassefar. Ja. Men når du drikker, ja. Du blir faen meg irriterende. Ja. Nei, mener du det? Noen ganger kan jeg tenke på, kan ikke bare klappe igjen liksom. Jeg kan på ekte ikke huske å ha vært ordentlig full med deg. Når det her? Han har sikkert et poeng med det irriterende. Ja. Han har bare gått unna. Nå har vært full, nå går jeg. Nei, men jeg tror det var, hvilken fest var det? Det var Lucky View og Skogfesten. Ja. Du var her, ikke sant? Ja, ja, ja. Du ble drittings. Nei. Jo. Okay. Måtte først forsikre seg om at du var her. Ja. Så kunne ta formen. Jeg er ikke helt sikker på om du var her, men om du var her, så var du i hvert fall drittingsirriterende. Nei, men jeg tar den safari. Jeg skal prøve å skjerpe meg, eller må jeg det? Nei, du må ikke skjerpe deg. Jeg synes du er heftig, ja. Ja, tusen takk. Okay. Jeg irriterer deg, men jeg synes jeg er heftig. Nei, du er veldig fin. Takk for historien din. Morsom, fin. Ja, den var fin. Ja. Så det hele poenget at man må liksom prøve å gjøre det man kan for å skaffe venner. Mm. Sant? Fordi når man ikke har venner, det kan bli litt lonely. Litt sånn, du vil ikke være alene, liksom. Denne her kan jo gå tilbake til anonymis da også. Ja. Bruk alle pengene dine på drikke hvis du gammel nok, og inviter en haug av jenter. Eller gutter. Jeg vet ikke når du på en måte drar tilbake en spalten som har fått 40 minutter siden. Den smaker som skyldig. Oh my god. Fjellsmatt. Det elg? Hopper det smaker. Nå det bare forsvinne seg inn i maten. Forsvinne oss inn i maten. Vi skal forsvinne oss inn i en norsk matrett eller norsk spiselig drikkelig tradisjon som vi litt nyfikne på. Ja. Jeg hadde jo med meg hjemmebrent sist.
Syns det funket knall. Spent på I dag. jeg sa forrige episode sluttet jeg med. Da det din tur neste gang, sa jeg. Hva har du tatt med nå, Bassen? Jeg satt egentlig bare og gledet meg at jeg håper det mat. Men jeg sa til deg, jeg har sendt melding til deg. Jeg har sendt melding. Emil, husk fleip eller fakta. Emil, husk smakstest. Safari, husk historien din. Jeg vet hva som skjedde nå. Når jeg tenker tilbake, så leste jeg ikke lenger enn til fleip eller fakta, for du skrev det først. Trodde jeg resten bare var fyll. Ja. Nei, men jeg så det I sted når du kom inn døra, Emil, at du ikke har med deg en dritt, så jeg har jo bare gått ut ifra at du har glemt det. Unnskyld, ass. Nei, men jeg gidder ikke å... Ødelegger jeg posten? Nei, fordi jeg har tatt høyde for Men du kan, jo ta, du kan jo ta... Jeg legger meg paddeflat. Ja, men det hjelper på en måte ikke. Du kan bare ta lærdom av det, da. Ja, at, ellers så kunne jeg ha... Ja. Nei. Jeg har snus. Det har jeg prøvd før, jeg gidder ikke. Gidder ikke. Ikke faen. Unnskyld til deg, Safari, for det jeg skulle tatt med er jævla godt. Neida, men vi har helt opp tre kopper med varm drikke. Du kan få den, Emil. Da gir jeg altså ut Kan jeg ta den lille koppen? Det lukter så sjukt deg du kan ta den andre koppen du også Jeg tar den andre koppen jeg. Hva lukter det? Du smaker? Jeg slurper litt så folk hører at jeg smaker Ja, gjør det Emil Det lukter Vent, hva det? Det lukter Kom til den også, Safari Det lukter Pepsi Pepsi Max Det lukter da for faen ikke. Jo, det gjør Lukt på den, Morten Vent da, lukt på den Det lukter Pepsi Det lukter varm Pepsi Herregud, for en drittspalte det her skal bli Hvis dere to skal være helt kjøpt Ja, men det lukter varm også lukter, Pepsi Det lukter sånn der whisky-vin sånn, Whisky-vin og Pepsi Max Sånn der pott sånn skikkelig sur pott-vin Det lukter jo ikke whisky og Pepsi Max Nei, det lukter sånn skikkelig sur pott-vin Kan jeg få mer? Pott-vin Har du drikket opp alt? Ja, men det var kjempegodt. Ja, du vet hva det Emil. Ja. Men du har ikke drikket... Har du smakt det før, Safari? Smaker som Pepsi. Nei, det gjør ikke det. Kan du... det liksom kylling med Pepsi. Jeg digger at vi ferdige med kylling, I hvert fall. Ja. Hva? Det her jo varm Pepsi. Det jo ikke varm Pepsi. Det varm Pepsi. Men jeg litt enig I smaken. Det smaker nesten sånne små colaflasker på butikken. Ja. Nå kjenner jo ikke jeg noe annet da Nå hadde jo alt smakt ikke bare Pepsi Dere har satt grillerhu på meg Det smaker ikke Pepsi, ferdig bok okay. Hva, vet du hva det Ja Hva det Varm Pepsi men på ekte det smaker varm ja, Pepsi men hva, vet du på ekte hva det eller bare tuller du? Det juledrikk Juledrikk? Ja, man drikker det jula Jul? Ja Det kunne vært noen rosiner oppi her Vent da, sånn der Jeg tror ikke det hjelper Vent, jeg har navnet ja. Ikke nå men, Nei, men det vi man, pleier, ikke, vi. Man pleier å blande det med vin Ja, ja. Sånn til neste gang du har med noe, Morten Ikke vin og vodka, det gjør du nok bare på mysen Safari. Men til neste gang du har med noe Så hadde ikke skadet med litt mandler og litt rosiner oppi her Kanskje den der som rødvin. Men jeg tok sånn, I hvert fall med noe. Da. Glogg. Ja, kjempebra, Safari. Glogg. Ja. Det her det man sier glogg. Gløgg. Gløgg. Ø. Gløgg. Men det var bra gjetta, Safari. Det var ikke gjetta, han visste jo. Du kjørte, ja, eller bra kommet, resonert. Men ja, både dialektspalten og den her tok jeg nå. Ja, Safari, du, nå begynner du å vokse, ass. Jeg begynner å bli norsk. Ja, men du har vært norsk hele veien, ass. Du den mest norske av de alle, ass. Eller jeg norsk nå Ja, du det 110% Jeg drikker gløgg Ja Jeg norsk nå? Ja Over svenskgrensa kjøper sprit og drikker gløgg Da det norsk I hu og ræv, altså Og hjemmebrent Hjemmebrent også, ja Ja, hjemmebrent også ja. Nei, Emil, hva synes du? Terningkast Skal vi se, jeg hiver to terninger jeg Det ikke noen terningkast, du kan bare resonere det Ja, jeg ender opp en 8 Litt 4 I trekk for at det ikke var rødvin Mandler og rosiner oppi Ja, men beklager at det var det jeg fant I på kontoret da Fordi at jeg måtte ordne noe som du skulle fikse Fordi noen glemte bra. Å ta med det man skulle ta med Ja, så, som jeg sa, ekstremt bra Min hadde vært bedre, men Absolutt opp og nikker Du hadde jo ikke tatt med det her engang Du er ekstremt opp og nikker med det her Du, hva synes du, Safari? Jeg orker ikke av det Jeg synes det var veldig digg Ja Hvis det her gløgg Det gløgg Best jeg har smakt Det sa de hjemrenten sist da Jeg må bare skyte inn at jeg føler meg litt hakket på nå. Beklager, jeg legger meg... Jeg var kjellig med deg, Morten. Den var sinnssykt god, det var den.
Tusen takk. Jeg kan si at jeg har ikke hørt deg hakke noen sted. Du har sagt hele episoden, du ikke vet hva hakken er eller safari. Min tur å gjette, jeg heter Gløgg. Det var det vi hadde i denne podcasten Bassene, der vi skal føle og utforske hva som norskt. Safari, hvordan føler du deg godt i dag? Husker du, bare for å vise at jeg har lært masse. Ja, jeg husker det, jeg gjettet Edvard. Ja. Han var fra Ålesund. Ja, da har vi lært det. Ja. Bra dag, ass. Så det betyr at jeg lærer ganske mye, og så klarer å gjette kjapt, sant? Emil, du synes det var greit i dag, du også? Ekstremt koselig dag. Kjempegodt å runde med gløgg. Fortsatt litt sulten, men det... Du får ta så kjøpe deg noe mat etterpå da, vet du. Jeg er glad i dere. Jeg er veldig glad i dere to. Ja, det sa vi også. Ja. Tusen takk for at dere hørte på denne podcasten Bassene, produsert av og med Lof. Alt digg på Lof. Kan jeg si tusen takk også? Ja. Tusen takk for at dere hørte på den podcasten her, laget av Lof. Alt digg på Lof. Det er veldig bra, Safari. Ja. Nei, jeg trenger jo ikke være noen programleder fremover, i hvert fall. Tusen takk for at dere hørte på podcasten i dag. Er ikke det man sier? Jo, ok, unnskyld. En gang til. Ok, en gang til. Ja. Tusen hjertelig takk for at dere basser hørte på podcasten våres, Bassene, produsert av Lof. Alt av digg på Lof. Og jeg håper at dere får ha en kjempe dag, kveld, morgen videre. Proffer. Helt proft. Kjempeproft. Helt proft. Ha det! Ha det! Du er på! Jeg lever mitt beste liv.